vi her igjen, folkens. Episode nummer 2 mot Eliteseriespiller nummer 2. Så hei, folkens, og velkommen tilbake til en helt ny video der vi skal spille mot Eliteseriespiller nummer 2. Denne gangen har vi en kanonspiller. Vi har Lars Christian Kjemhus fra ingen annet sted enn Tone Damliland, altså Sogndal. Vi må bare elske Sogndal, må vi ikke det? Denne karen spiller på kanten for Saftbygda, og la meg bare si at jeg er veldig spent på å se en utfallspiller. Altså, Østbø var forrige kamp, og han var i mål. Det her er en spiller som har innflytelse på banen, så det gjenstår å se om det her faktisk blir bra eller drit vanskelig. Siden forrige gang så har jeg eksperimentert litt med laget, så kanskje det er bedre nå, kanskje det er dårligere, hvem vet. Jeg kommer i hvert fall til å prøve det ut og satse på å få en clean sweep med 2 seier i dag. Som dere vet klarte Arild Østbø å kline til med et seier mot meg i første kampen. Jeg fikk da seier på straffekonk i den andre, men han leder fremdeles med 1 i målforskjell. Så om Godse Kjemhus skal komme over ham, så er han nødt til å vinne mot meg minst en gang og få en bedre målforskjell enn det Østbø allerede har fått. Og dere viste enormt støtte på episode nummer 1 av denne serien. Clean til, la oss si 2000 likes på ny om dere ønsker å se en episode 3 mot en helt ny eliteserieprofil. Nå boom! Altså, se på det laget her! Vi har eksperimentert nå med Bundesliga, med League 1 og også Premier League. Vi har da litt sånn engelsk på venstre siden. Vi har tysk nedover hele høyre sida. En liten cheeky, liksom debutski på høyrebekken. Det er egentlig bare fordi jeg ikke har råd til Beirin, for det der PlayStation har ikke så mye cash her. Og så har vi League 1 nede på venstre side i forsvar. Jeg tror de lagene her er bra til å ta ned Kjemhus. Jeg vet ikke hvor god han er. Østbø overrasket stort, så nå går jeg inn i de to kampene her med veldig nøytral og objektiv syn på motstanderen min. Jeg tror at det er en god motstander, rett og slett. Så Kjemhus, ikke legg noe between the sheets her nå. Nå skal vi kjøre på og se hva som er best. Jeg venter i spenning, skal vi se her. Oi, han kjører en cheeky variasjon med de hullspillerne fra Norge. Altså, Diomande og da er Henriksen som lokker den inn på venstre sida. Den er interessant, så kjører han BPL resten. Har tatt et par squad building challenges. At det der laget gjør meg litt nervøs, faktisk. Spørsmålet er om han har drittsekk og bytter ut Diomande med en gang. Ja, altså, nå stakkars Diomande. Han bytter sikkert ut Henriksen også. Altså, stakkars gutta, de skal bare være der for kjemigrunner. Det vil jo i hvert fall si at han er rutta, da. Han kan spille det spillet her, faktisk. Ok, Jordan Henderson, han kan skyte fra god distanse. Åh, en liten tå der fra Smalling. Ok, inn i pølsebø og videre, Lars Christian. Det var en ut av spill. Vi går innover, og så bare, whoop, går innover. Boom! Åh, det er så nærme det. Kjør. Åh, nei! Altså, hva er greia med de eliteserieproffene her, og faktisk ta og skåre lange skudd? Altså, det skuddet i Østbø i forrige episode også, det er jo helt vilt, det greiene her. Åh, Raheem the Dream, han går igjennom, han stopper opp. Åh, pølsebua, Veto, pølsebua! Åh, det der er bare urettferdig, rett og slett. Her er vi Gray, stopper opp, gir den utover, ellers så bare gir vi bort ballen. Det fungerer jo dritbra, vi er gammel på mennesker, hæ? Åh, nå har kommet Anthony Martial, går innover på kanten, han legger det til So. Åh, god redning av keeperen. Ok, her har vi ballen med Bender, kan ikke gjøre en shit med tekniske finesser, nei, det kan ikke i det hele tatt. Jeg merker jeg er litt redd for den der Kjemhus mot Debuchi-duellen på høyre siden der. Den kan bli litt skummel. Åh, den er ikke dum! Oi, hvor er forsvaret ditt? Åh, Lars Christian, vet du hvem som kommer? Det er André Gray, tar med seg, jeg klarer ikke å snakke engang. Vi går igjennom, og boom! Der burde det være 1-0, men det er ikke det, vet du. Ei, Lacazette er på banen nå, ja. Ok, hva er det som har skjedd der? Få de vekk! Åh, bra trapp. Ok, tar med oss, legger den ut, tar helt med ro. Debuchi har ikke gjort så veldig mye positivt så langt, og det fortsetter å ikke være så positivt, ja. Åh, nei, Martial går igjennom, her burde det være 1-0. Åh, det er det ikke, jo det er det. Åh, det er trist. Altså, de kan mer enn å spille fotball i virkeligheten. De gutta her kan spille FIFA også. Åh, nå må jeg kjære på meg, ass. Et veldig sent mål, gir meg bare sånn smell i trynet før jeg går inn til pause. Men nå tar jeg sånn alpacino. Tale inni garderoben i hvert fall. Nå går vi ut i 100 og... Folkens, og så tingene er at jeg tar en Therese Johaug, for jeg har så tørre løper. Ok, her har vi Bender, han er ikke hurtig i det hele tatt, han kan ikke en dritt, han er angrer litt på at jeg tok den inn i laget egentlig. Ok, her har vi en Karim, åh, det der er corner faktisk. Eller ikke, wow, det var en bra overflytning da. For what? Why? Tunnel, ja, litt så greit en tunnel, ja, da vet vi hva Kjemhus kan prestere å gjøre. Jeg må faktisk ta med den, for hvis ikke så blir sikkert forbannet på meg, bare sånn, øy, hvorfor tok du ikke med tuten min da? Ok, nei, det er paiet, jeg kan ikke, jeg må litt sette den på stolpen. Åh, shit, i gakki-dakki. Nå burde det stå 2-0, åh, nei, det er av ydmykelse. Og så dabber den, Kjemhus, jeg skuffer over deg. Lars Christian, man dabber ikke nå. Altså, det touchet der. Hæ? Ok, jeg skal få et til forsøk. Nå skal jeg legge frem kontrollen. Du får et til forsøk, Lars Christian. Ok, det var fint. Å, herregud, det her er så flaut. Hadde jeg hatt en spillere på streken der, så hadde jeg reddet. Men det der er faktisk imponerende. Wow. Du er ganske flink, du, Lars Christian. Jeg merket det. Oh, no, Kjemhus. Han kommer til å ta på målet inn. Det der hadde faktisk vært dritflaut. Der er kampen over, ja. Nice. Kan vel konkludere med at, ja, Lars Christian gjorde en veldig god første kamp. Jeg vet ikke hva som skjedde, folkens. Altså, han overkjørte meg fra start. Se på Trine Debuchy. Så trist er det greiene her. Han overkjørte meg. Dimitri Payet skal få for det. Altså, jeg kunne ha satt en mann
han på streken, det kunne bli 2-0, men jeg lot han få en ny sjanse, for det var bra det første frisparket. Fremdeles ikke statsen av bekmørket, så jeg satser på at jeg kommer sterkere tilbake igjen i andre kamp. Lars Christian, det ikke ferdig de greiene her. Ja, ja, minus 3 målforskjell, ja, det jo nice. La oss bare få den opp til 0, jeg skal vinne 3-0 i neste kamp, ja. Tingen det her den vesentlige feilen med laget. Det Gray. Gray som informkort dritbra, så det liker jeg svært godt. Men Gray som normalkort faktisk dritt dårlig. Derfor har vi ikke noe annet valg enn... Boom! Nå snakker vi. Det en spiller han har det. Callum Wilson kommer inn, og det her skal funke. Altså, har jeg trua på en, så det Callum. Laget ser med andre ord helt nøyaktig likt ut med en ny spiss. Så yes, nå burde du skjelve litt i buksene for å si det sånn, Lars Christian. Laget likt. Bare se for deg det her i stedet for. Det sånn laget egentlig ser ut. Så yes, det kan bli vanskelig. Og tingene hvis jeg taper nå, så det fremdeles fordi jeg på PlayStation. For det, altså, det åpenbart, det kommer bare ned på konsolen, og ikke ned på spilleren. Det kommer bare ned på konsolen. Åpenbart det ironisk, altså, det ikke så stor forskjell. Men det forskjell fremdeles. Forskjellen i stad og nå at jeg skal være veldig mye mer rolig. Jeg var veldig rushet til å gå på over angrep, og da mistet jeg ballen ofte. Men nå skal vi bare ta det helt piano, og ta det akkurat som det kommer. Callum, long pop. Han i gang. Ok, her har vi Raheem the Dream. Å, se på Raheem. Han bare dribler, stopper opp. Chipper den inn på ny. Og der blir det en liten boksing. Brassespark. Det så nærme. Pasta nå, Lars Christian. Pasta, jeg har blod på tann, jeg. Og Karim Beyer Abi. Han stopper opp. Tar og går innover i banen. Tar en liten ball roll. Det meget bra. Dribler inn i pølsebua. Og så får vi, mister vi ballen. Og så får vi, og så skjer det noe greier. Og så skjer det ikke noe. Altså, hva i alle... Hvorfor faen frispark? Hva skjer? Se på trapp. Det der en redning og en halv det. Nei. Ikke så tidlig, sier jeg. Så dabber den igjen, ja. Ok. Det her går jeg ikke med på. Nå dominert, og så slipper jeg en så tidlig. Ok, vi har skuddet med Jordan. Kjemus, den til deg. Nå ble jeg litt for cocky her, for det 1-1. Lars Christian, du var dritgod så langt, men den der skal jeg få for. For det Jordan Henderson viser slegga som han har arvet av sin far, Steven Gerrard. Tilleggsinfo at jeg vet at det ikke er relatert til noe. Men det liksom den nye Steven Gerrard, og det ser man tydelig der. Ok, Karim, gå for lang poppen! Nei, det så nærme, det alt for nærme, det der var slemt. Han kan gå for skuddet med Kjemus! Herregud, det litt av gang. Denne gangen det 1-1 til pause, han har ballbesittelse, men jeg presiserer det nok en gang, det ikke min gameplan. Vi skal bare ta ballen og rett opp, peise på og score mål. Fingerblast til motstander, med andre ord. Her har vi Raheem the Dream. Raheem, det der var null drøm i det hele, det var en mareritt. Se på Kjemus, holder fint på ballen, han har kollet av langskuddet. Han prøver seg, han. Nå kjører vi. Se på det her, ja. Og så går vi innover i ballen, og så går vi innover igjen. Og så dribler vi alle på ræva, og så boom, og så det goal! Det så deilig! Karim Beyerabi, bror, han tar dobbelt rett og slett, går inn, går ut, og bang, ruller den inn til 2-1. Dere aner faktisk ikke hvor tilfredsstillende det der faktisk var. Nå må jeg virkelig passe meg her. Følg med inne, sier jeg! Retning og en halv fra trapp igjen. Det her kan fort bli skummelt. Lacazette 1-1. For en elendig avslutning, kompis. Han leter etter Kjemus, vet du. Han bare leter etter seg selv. Han skal ha en scoring. Der kampen over, og vi vinner. Den viktig. Enda har ikke profesjonell fotballspiller klart å slå meg i to kamper på rad. Det sier jeg meg godt fornøyende, for det en uvant konsol, og to ikke så bra lag som jeg vanligvis har. Men jeg skal ikke ta noe vekk fra han. Altså, Lars Christian, du var en briljant spiller. Jeg vet ikke om jeg setter over av deg eller Østbø, men jeg vet ikke helt. Altså, dere var veldig, veldig gode spillere begge to. Veldig god offensivt. Og så får vi Jordan Henderson da, man of the match. Helt fortjent, altså god gutten min. Statsmessig ingen overraskelser. Altså, jeg putter på minusskudd, han bommer på sine, og han holder ballbesittelsen. Altså, vi har jo erfart at Celtic og Barcelona kan gå mot hverandre. Celtic har 20 ballbesittelse, og Celtic fremdeles vinner. Så, det har ikke noe å si, beklager. Det vil si at på en tabell akkurat nå, så Lars Christian øverst. Han har 1 pluss mer i målforskjell enn det Østbø har. Så det veldig interessante saker. Om noen i det hele tatt kan få en 6 poenger, gjenstår å se. Men så langt det i hvert fall så teit i toppen der, og det virkelig kniving om den topplasseringen. Utenom det så må dere bare legge en forslag på hvem spiller jeg kan spille mot i neste episode, altså episode 3. Mitt navn har i hvert fall vært Trond Dulle. Klin til 2000 likes for nok en ny episode av dette her, og ellers så snakkes vi en helt annen gang. Adios! Se på han, da! Det så deilig! Sorry, Lars Christian. Sorry. Herregud, for en straffekonk. Yes, seier!